William, ikke mye her, nå må vi trekke over.
Emmett! Vær med tidlig omstilling motsatt igjen. Strekk opp!
innover nå. Kom innover nå. Kom innover nå da. Nei, så mye klasse. Hei, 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 hei. Det er ikke noe vinkel på det. Hva er det?
kontroll mellom dere, Vetle og Seil. Ta med inn, Vetle. Her med tilfelle, tilfelle. Nei, Seil! Sett av! Bra! Bra! Ut! Ja, hold på gula, hold på gula, hold på gula. Har, har, har! Ja! Rådende, boys! Låsa! Skyv opp! Flytt opp! Flytt opp! Hvor står vi, gutter?